Hallo, Løken. Hallo, hallo. Du lurer ikke på hva som skjer her? Jo. Ja, ja. Og så har vi Rekse her nå. Hei, hei. Ja, du lurer ikke på hva hvor vi er nå. Vi er nemlig på Oslo Lufthavn på Gardermoen. Og dette her, det som er greia er at vi skal på reise til, på ferie til Japan. Yes, så dette blir en veldig flott tur. Så i det første vloggen så er det faktisk reisen til det første destinasjonen i Japan. Så nå sitter vi og slapper av mens vi venter på at vi skal gå ombord på første fly som går til Helsinki. Fly der i rundt 3 timer før vi skal ta en direkte fly til Tokyo. Dette blir bra, altså. Yeah! Da har vi landet i Helsinki, så nå er det bare å vente på at de andre skal dukke opp. Så neste fly til Tokyo, og ikke før om over 3 timer, så vi har mye tid å flytte på. Ja. Velkommen til Finland! Thank you. I've been here before. Look at this! Look at the creeps! Fattigfnatter! Vi befinner oss nå på The Oak Barrel og skal spise en mellommåltid. Det er french fries og løkenger og chicken. Chicken er godt. In 3 hours. Det å hoppe oss ombord på neste fly, så tar hele 13 timer i lufta. 13 timer. Oi, vi gleder oss masse! Ja, vær forsiktig nå. Alright, da er det bare å finne gaten. Ok. I'm looking forward to see us all in the vlog. Yes, peace. Ja, det er en ting jeg trenger å komme på egentlig. Det er nemlig at hvilken retning skal flyet vårt ta? Nordover, over Nordpolen, eller sørover? Tvers gjennom Europa og gjennom Asia og sånne ting. Vel, vi får vente og se. Are you streaming now? Jeg bare filmer flyet, ja. Hei! til det første hotellet, og vi fikk en veldig fin velkomst av de ansatte. Og her skal serveres veldig gode sushi-retter her. Og så er det også flammer som går og steker forskjellige ting. Ja, ja. Se på de forskjellige gode rettene da. Wow. Ja, dette skal bli godt, altså. Her har vi inne på rommet, der jeg og Oak skal sove. To flotte senger, TV og aircondition. Så har vi en liten salong der, vask. Og ja, her inne så er det ekstra badasser. Ja. Og så må jeg være forsiktig, for at er det på innsiden? Jo, jo. Den er på utsiden av det glasset. Så her handler det om å ikke ha dører og vinduer åpne på grunn av insekter og fugler som kan fly inn. Ja, vi er i hvert fall i en tropisk land da. Ja, altså helt ærlig. Det har vært en litt surrete dag, for å være helt ærlig. Først på grunn av at ja, det er på grunn av at vi sleit med å komme seg fram til komme fram hit med tog og mye surrete ting. Men uansett så var det verdt det. Så hva bringer oss vår neste eventyr? Det får dere før i neste episode med Robin på eventyr i Japan. Ja, det var fint det. Robin på eventyr i Japan. Ja, kanskje vi får se. Tusen takk for at du så på den første vloggen fra Japan. Klikk, abonner hvis du er ny, så ses vi til en ny video. Ha det!